døpt Cup-Cornelius av vår kompise her, som står der. Hvordan var kampen? Nei, kampen var bra. Følger kampplanen, og vi spiller en god første gang. Dominerer, har ball, skaper noen sjanser, og så blir jo litt andre gang sånn når vi leder 1-0. Men vi holder bra unna, og vi slipper ikke til noen store sjanser, så ja, det er bra. Ja, vi er videre. Det er kanskje det viktigste i dag? Det er det aller viktigste. Ja. De to første kampene i cupen er alltid de vanskeligste, så godt å komme gjennom de to. Ja. Og selve scoringen, hva kan du si om den? Så god 1-1, og så litt heldig med refleksjon her, men ja, deilig å se den gå inn. Noter oss alt av mål i målprotokollen. Alt av mål og assist, noterer vi det. Ja, det er bra.